I dag er det mye smerter i hjertet, så det ser ut som det er en mann som har avrundet og omkommet. Og så to til. Det er en liten jente også. Og så en dame. Nabo. Han var naboen til en dame, og så en liten jente med en mann. Det er noe med en båt som har synket. En båt har synket andre nå. Men ja, i dag. Okay, da skal jeg se hvilken kort. Inspiration. Yes, your idea is divinely inspired. Take action accordingly to set it into motion. Take action. Yes, it's true. Yes, your idea is divinely inspired. Ja. Da har vi ask for what you want, block lifted, or stay true to yourself. Block lifted. Det ser ut som det blir en begravelse i morgen eller 9. Det er en mann på 59 år. 56 år. På vei mot 57 år. Og han begynte på forbokstav på Quinten. Håkon. Lier. Så han heter Liam. Eller Lier. Limak. Ja, det er alt jeg får opp i dag. Men det er veldig mye smerter for dem. Så det var